Nå er vi her direkte inn på kjøkkenet til Circle K og Flying Kellner Circus. Her skal vi lage ordentlig digge burger, vi lager pølser, håndverkspølser, hjemmelagde burritos med bønner og deilig pull pork og kjøttdeig, sandwicher, varme, salater. Det blir helt magisk. Alle dere som er rundt på festivalen på Farmershus, dere kan bare glede dere til det skal spise. Helt fantastisk. Vi lager hamburger, folkens. Verdens beste hamburger. Var det fest, folkens? Dette blir gøy! She gotta be there for me too. I love Circle K. Farmershus is life. Farmershus is awesome. But you gotta be there for me too.